Ja, vi har reist til Fyn i 5 år. En uke på forår og en uke på etterår. Ja. Ja. Sørfyn, det er mest fisk og ja, best å leve. Vi startet å reise nord, men så fant vi fort ut at det er sør som er plassen. Good man! Ja, det er godt!